slå temperatur. Kom så kom dyra. Mamma 46 år i dag. 16 juli. Skål for å... Snu deg da! Skål for å... Et godt liv! Jeg har siden som det var. Skål, gratulerer med dagen, mamma. Tusen takk. Se på det, pappa. Kjære turgåere. Det noen her som har reist lenger enn andre. Og det min kone. Hun kommer helt fra Filippinene. Og hun har bursdag i dag. Noen. En venninne av vår felles datter, Karen, her, hun sa at Carmen, du ser ut som du 25 år. Men jeg kan røpe at hun 46 år i dag. Så hun heter Carmen, og jeg foreslår at vi synger Happy Birthday til jul og utbringer en skål. Skål, gratulerer med dagen, Carmen! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to Carmen! Happy birthday to you! Skål! Jeg svetter litt. Ja. Jeg har fulgt å sette litt. Happy birthday.